Hver høst går nesten 60 000 5- og 6-åringer inn skoleporten for første gang. Mange gleder seg, noen grugleder seg, de fleste har sommerfugler i magen og drømmer om hvordan det vil bli å gå på skolen. De som startet på skolen høsten 2022 fullfører fagbrev eller er klare for å studere i 2035. Det er vanskelig å spå om fremtiden, men kunnskap går aldri av moten. Et fagbrev eller en høyere utdanning vil være viktig for å kunne leve selvstendig liv, og ikke minst er kunnskap viktig for at vi som samfunn skal kunne løse de store oppgavene, trygge velferden og omstille oss til lavutslippssamfunnet. Etter 8 år med Høyre i regjering går mye i riktig retning i Skole-Norge. Mer enn 8 av 10 fullfører videregående skole. Sammenlignet med 2013 betyr det at om lag 5300 flere ungdommer hvert år går ut av videregående med fagbrev eller muligheten til å studere. Elevene er mer til stede på skolen. Elevene med de svakeste utgangspunktene har løftet seg mest, og over halvparten av ungdommene velger yrkesfag, og stadig flere får lærekontrakt og fagbrev. Det har blitt 4800 flere kvalifiserte lærere i klasserommet, og nesten 50 000 lærere har fått tilbud om etter- og videreutdanning. Det viktigste for læring og en god skole er dyktige lærere. Elevene skal møte kvalifiserte lærere i klasserommet, og de som underviser i norsk, engelsk og matematikk skal ha fordypning i faget. Derfor gjennomførte vi et lærerløft med masterutdanning for lærerutdanningene, en historisk satsing på videreutdanning, og vi fikk på plass nye karriereveier for lærere som ønsker å bli i klasserommet gjennom lærerspesialistordningen. Å styrke kvalitet og kunnskap i skolen tar tid, og vi var på god vei. Etter 1 år med Arbeiderpartiet og Senterpartiet ser vi at det ikke tar lang tid å rive ned. Så langt har ikke Arbeiderpartiet levert et eneste tiltak som styrker kvalitet og kunnskap i skolen, men de har satt tiltak som vi vet virker i revers. Med et pennestrøk har de fjernet lærerspesialistordningen. Den eneste karriereveien for lærere som ønsker å fortsette å undervise er nå borte. Vi satset særlig på lærerspesialister i begynneropplæring for at flere elever skulle knekke lese- og skrivekoden. Med et pennestrøk har Arbeiderpartiet fjernet kompetansekravene til lærere som underviser i norsk, engelsk og matematikk. Solberg-regjeringens forslag om en ekstra time naturfag på ungdomsskolen er kuttet, og viktige deler av kompetansepolitikken for voksne er også satt i revers. Høyre har nå startet arbeidet med 2 nye viktige initiativ. Vi skal fornye ungdomsskolen, og vi skal utvikle et fleksibelt videregående opplæringstilbud til voksne som ikke har fullført videregående skole. Etter nyttår vil Høyre presentere våre forslag til innholdet i ungdomsskolereformen. Ungdomstrinnene skal gi elevene gode muligheter for både faglig og sosial utvikling og forberede elevene på videregående skole. I Høyres forslag til budsjett for neste år foreslår vi en ekstra time i naturfag, et fag som legger godt til rette for en mer praktisk og variert undervisning, og et fag med en viktig kompetanse for å løse store, viktige oppgaver fremover. Arbeidslivet stiller stadig økende krav til formell kompetanse. Antall jobber for ufaglærte har gått ned. Derfor er det overraskende at Arbeiderpartiet velger å kutte tiltaksplasser og viktige kompetansetiltak som treparts bransjeprogram. Høyre vil at alle som vil og kan jobbe skal få muligheten til det, og at ingen skal gå ut på dato på grunn av manglende kompetanse. I Høyres forslag til budsjett for 2023 foreslår vi fleksible opplæringstilbud og bedre låneordninger for voksne. Det skal være mulig for voksne med familie å kombinere jobb og opplæring.